Gjennom alle disse årene som jeg har hatt Toyota, så har jeg ikke hatt en eneste feil. Vi snakker siden 1994. Sikkerhet, kvalitet, ting som får meg og min familie til å føle seg trygge. Toyota har for meg vært det alternativet som har vært det som har dekket alle de behovene. Det har vært en fin reise, og den fortsetter. Yeah.